Hei kjære venner, og velkommen til en ny video, endelig. Så fra forrige informasjonsvideo så pratet jeg om at jeg skulle tilbake igjen til bibelskolen, og nå er jeg selvfølgelig ferdig. Så i denne videoen så vil jeg bare kort dele litt hvordan året mitt har vært. Og for å gjøre det veldig enkelt for meg og for dere sikkert, så var jeg med på en podcast-episode til en kristen podcast som heter Jubel. Så dere får nå høre delen hvor det prates litt om Bildøy, og så forteller jeg litt hvordan året har vært. Jeg tenker også etter hvert å legge ut flere videoer om Bildøy, men jeg får se når jeg gjør det, siden jeg har mange andre videoer jeg også vil få ut. Men jeg følte at det kunne være greit å få ut en video nå, for å så på en måte, avrunde dette året på bibelskolen. Så jeg håper at du liker segmentet fra podcasten, og sjekk gjerne ut podcasten ellers. Jeg synes at det er veldig kjekt å høre på. Så snakkes vi i neste video. Nyt å høre på. Hei og velkommen til siste spalte i podcasten Jubel. I dag så skal vi se på bibelskolen Bildøy. Bildøy ligger på Sotra ca. 15 minutter utenfor Bergen og tilhører IMF, Indre Misjonsforbundet. Skolen ble åpnet i 1983 og er med det 37 år i år. Skolen har egne internat og deilige matordninger som du får servert hver dag hvis jeg ikke tar helt feil. Mottoet til skolen er «Nær Jesus, nær livet». På Bildøy så får du kombinert bibelfag og forskjellige valgfag. Både gjennom linjevalget ditt og gjennom uavhengige valgfag på tvers av linjene. Du får vokse både i kjennskap til troen din, utvikle evnene dine og bli utrustet til et liv i etterfølgelse av Jesus. Bildøy har 4 ulike linjetilbud. De 3 første er for førsteåringer, og det siste er et andre år for deg som ønsker å ta enda et år på Bildøy. Den første linja er disippellinja. Disippellinja er spesielt for deg som ønsker å gå dypere i troen din på dette året. Du vil få større kjennskap til Bibelen og bli kjent med Jesus gjennom bønn, faste og stillhet. Du vil også bli utfordret i å kunne snakke om troen din, i å gateevangelisere og ta tak i de vanskelige spørsmålene i livet. Høydepunktet i året er kanskje turen til Egypt, der du får møte kristne som blir forfulgt for troen sin i sitt eget hjemland. Den andre linja er krikklinja. Elsker du idrett, friluftsliv og være i aktivitet, er dette linja for deg. På krikklinja får du spille masse ballspill, ta kajak og klatrekurs, prøve curling og telemarkskjøring og mye mer. I Vestlandets vakre natur kan du ta en kajak når du en måtte ønske det, og for utforske all den vakre naturen denne delen av landet vårt kan by på. Du får lære hvordan du kan bruke krikk som verktøy for å snakke om tro og utvikle deg som leder. Denne linjes utenlandstur går til Øst-Afrika, hvor du får møte folks sterke historier, se ville dyr på safari og forkynne evangeliet gjennom lek og idrett. Den tredje linja er musikklinja. Musikklinja er for deg som brenner for musikk og lovsang. Her vil du gå inn på emner som låtskriving, musikkteknologi, formidling og ledelse. Du vil få undervisning i bandsammenheng og på hovedinstrumentet ditt, i tillegg til å være med på å produsere musikk i skolens eget musikkstudio. Musikklassen drar sammen til USA, hvor de besøker menigheter og studioer, og drar på workshops og konserter. Her vil du møte mennesker som forteller evangeliet gjennom musikken sin. Den siste linja er tjenestelinja, også kalt T2. Denne linja er for deg som vil spesifikt utvikle deg som leder. Her vil du få praktisert det du lærte gjennom førsteåret med 22 uker praksis i menighet, eller andre lignende sammenhenger. Høydepunktet er kanskje å dra på studietur til øya Patmos, der det sies at Johannes fikk selveste åpenbaringen. Og i tillegg til linjeundervisning er det som sagt mange forskjellige valgfag du kan velge mellom. Disse får du god innføring i når du begynner på skolen, men du kan også kikke mer på nettsidene deres. Et knippe av valgfagene er klatring, studio, jakt, sjelesorg, Jakobs brev og nådegavene.
Du vil garantert finne noen du liker blant disse. Men hvordan det egentlig nå å gå på Bildøy? Jo, la oss høre. Største grunnen til at jeg startet på Bildøy var en tydelig kallelsesopplevelse med en rekke bekreftelser senere og gjennom skoleåret. Bortsett fra det var det skoleturen til Israel og linjetur til Egypt som gjorde at jeg ville gå der. Og jeg synes at skolen så veldig fin ut, og fagene hørtes spennende ut. Dette skoleåret har vært et veldig annerledes år. På slutten av Israelsturen skjedde det en drukningsulykke som ble dekket i mange medier. Og tiden rundt og etter dette har gjort mest inntrykk. Ellers var det å møte kristne som lever under forfølgelse på linjetur i Egypt. Fellesskapet på tvers av linjene det beste. Og det veldig mange fra Rogaland på skolen som gjør det lettere å finne folk å reise frem og tilbake med, og å treffe folk når skolen over. Med tanke på ulykken så opplevdes det veldig ulikt fra person til person. Men vi har alle vokst og blitt mer modne i troen på et vis. Noen opplevde mer motgang enn andre. For min del føles fortsatt mest tomt. Det litt ubehagelig å tenke tilbake på hendelsen, men jeg har vokst i det å finne glede i de gode minnene med Håvard. Etter ulykken fikk jeg en god og lang samtale med en nær venn som også har hatt litt samme opplevelser med Gud. Og jeg skrev ned alt som skjedde og fikk lagt det fra meg for det meste. Det har fremdeles vært slik at jeg kan ha fått litt irrasjonelle tanker om at jeg kanskje skulle gjort noe annerledes eller bedre. Men jeg gir ikke de tankene rom, for det har ikke noe for seg. Håvard var i klassen vår, og vi var bare 11 fra før av, så fraværet ble veldig tydelig når vi startet igjen. Men vi har fått hatt det fint sammen gjennom det hele. For min del opplevde jeg Gud vise seg på en helt ny måte, og mye sterkere enn jeg hadde opplevd før dagene etter at vi kom tilbake. Det ble veldig tydelig for meg at troen var bygget på fjellgrunn, og hvor solid Jesus som en klippe. Og det noe som har fulgt meg siden nå. Det var alt for i dag, og takk til deg som har hørt på helt til slutt. Jeg sier det hver gang, men det virkelig et privilegium for meg å gjøre disse episodene. Og nå det dessverre siste gang vi har The Shoutout, og neste uke kommer avslutningen av podcasten. Bibelskoleåret snart omme, og veien går videre til nye ting, men du skal ikke se bort fra at det kommer mer podcast eller kanskje andre ting, hvem vet? Du får bare vente og se. Og når det sagt, så det vel bare å ønske deg fantastiske jubeldager videre. Håper du overlever korona, og at du koser deg med denne podcasten. Og så ses vi til en fantastisk fest neste gang. Ha det bra!